Har du fortsatt ult i Christer? Hvis han kommer tilbake så kan, ja, kan jeg ulte han bare, og så... Jeg har ult, ja. Ok, ulte han. Jeg kan bare stå midt i minion. De prøvde jo ikke å vinne engang. Jeg hadde minst damage også. Minst damage og mest kills. Oh yeah!